Hallo, jeg heter Lillemann. Og jeg heter Trykken. Ok. Hallo, jeg heter Lillemann. Og jeg heter Trykken. Og vi er Lillemann og Trykken. Og i dag så skal vi ha Q&A. Alls. Vi skal ha Q&A, og dere har jo skrevet spørsmål, og vi skal svare på dem. Og Henny sitter bak kamera. Si hei, Henny. Nei, veldig godt. Så da skal hun stille spørsmål, og så skal vi svare på de begge to. Så, første spørsmål. Hva er deres favorittting med hverandre? Det har vi svart på, eller du har svart på det? Nei. Hva skjer? Nei. Men, hen. Må jeg like noe med Eif? Jeg er så glad i han er lille broen min. Altså, ok. Full fart, før vi begynte, så lå jeg sånn og slappet av hodet mitt før jeg var sliten. Så kan du så tygge den, og så dro han av håret bakom. Ja, han lå oppå meg! Ja, det er et koselig øyeblikk. Ok, min favorittting med Trikken. 8 hours later. 3 days later. Jeg vet! Ok. At du jobber i en podcast og får så mange gratis spill som jeg kan prøve. Får ikke de gratis, jeg må anmelde dem. Ja, du anmelder dem, men du får det gratis. Ok, så det at du kan få spille av meg, det er det mest ting. Jeg prøver å spille av deg, okay. Siden du har en hel hylle der borte med spill. De aller fleste de har kjøpt. Ja, men du har en hel hylle. At du har så mange spill! Det er din favorittting med meg, at jeg har så mange spill. Ja, okay, men... og at du er veldig gøy å spille med og leke med. Og... ok, ja. Min favorittting med deg er at... du er, selv om du er 10 år og jeg er 21 år, skal vi fortsatt finne på ting sammen. Ja! Og det er å leke slåss i hagen, eller å spille spill, eller å snakke. Og... sånn ser dette. Sånn, snakke om damer og babes og... vi gjør aldri det. Skal visst. Vi gjør aldri det. Hva heter kjæresten din nå forresten? Nei, det må ikke du si! Oi, det var ikke du må ikke si sånn på luften. Jeg har ingen! Ja, åh, nei, ja da, hold det hemmelig, du. Jeg er single. Ja da, hold det hemmelig, du. Hva irriterer dere mest med hverandre? Og hvem er det fra? Også Tonje. Tonje lurte mye. Ok, meg først, eller du først? Han vet aldri hvor tid grensen går, hvor tid han kan irritere, hvor tid han kan være litt rolig. Han er grådig, sånn, hvis... vi sitter og... hvis vi sitter og... vær litt. Prosit! Prosit! Takk. Sånn hvis vi sitter og gjør etter noe, og så blir noen skikkelig irritert. Og så merker du, ok, nå skal vi være litt stille og ikke gjøre noe. Så bare begynner du å irritere mer. Ja. Og det... jeg er skapt for å irritere. Ja, og det irriterer meg, og det... jeg vet ikke hva som irriterer meg med han. Hva da? Jeg vet det. Vitsene dine! HÄ?! Eller, vitsene dine! Jeg har den beste humoren ever! Den verste mine, det var... så det begynner å irritere meg igjen! Hun lurer på om dere kan gi en shout-out til Kaos. Hei, Kaos! Bu for deg. Det er en vops! En vops! Å nei! Å ja! Hei, Kaos! Nei! Trykken? Ja? Hva er favorittisen din? Hvorfor bare deg? Fordi jeg er kulere enn deg. Det er jordbærkronis og en sånn smoothie-is. Og min favorittis er... hvor awesome er dere på en skala fra 1 til 37? 100. Nei, ok, hvis du rater meg, så rater jeg deg. Ok, jeg rater deg. Jeg gir deg en solid 30... nei, 28. Jeg gir deg en solid 35. Da, eller nei, da får du en 32. Nei, la meg tenke. Ja, nei, vi går videre nå. Nå er det Michael som lurer på hvem som har den kuleste hatten. Hvor gammel må Lillemann bli for å bli kalt Storemann? Jeg blir aldri Storemann, jeg er alltid Lillemann. Sånn er det, enkelt og greit. Jeg var Lillemann når jeg var 10 minutter gammel, og kommer til å være Lillemann når jeg er 100 år gammel. Du kommer til å sitte i et lite horn på veggen og være sånn, nei, jeg var liten og gammel. Nei, vel. Da jeg var liten, så drev jeg og spilte Playstation 1 og Nintendo 64.
Hvordan vet du hva Nintendo 64? Det var del 1 av Q&A-en. Da snakket vi til Q&A del 2. Er du klar for det, Drikken? Snakkast. Ha det bra! Ha det! Fortsatt, det er en spørsmål.